Hvor tåse så nekv imot sodomien. Det varst du vel. Det det som aktuelt i landet. Det Satans avlopp nummer 8 nu. Og det det som går fyrir seg, det det som hender. Og det nekv folk som at håndene tåse vi som jeg har hørt med, som takkar meg fyrir det. Nå varst du til at jeg vet at det alt samalt ein føyd Satans liggen. Ongen fødder så, hatt ein ande, hatt ein djevel, som fer innpass. Hatt ein liggen, som ta i ung folk kom under til avverskanna, og tryggva du i. Og ta kommer inn, og for å rørast ut av mun, og inn og ta under medvid. Vi kunne kalla det også hjärsta. Menneska likam, sal og ande. Det åttaste likamet, det innaste anden, det hjärsta. Og i middelen her så salen, til også sykan. Det her du huksar og varst til sjálvan. Du hever ditt medvid. Men det her nakka innare, til ditt hjärsta, det her til andebor. Trust du liggen til sjálvan? Ver du lært og ja, og her her kan vi bare kalla det akkurat som det indoktrinering. Det kinsvittlingar stånur førja og anna satans bras. Kinsvittlingar stånur førja. Kinsvittlingar stånur førja, KVF. Og til satans harskalie her, finner kåpa og kompanøy. Og alle hinner dævlaner. Som sitter her og flennar bort. Og flytta mørsk. Hala førjar til helvetes. Tar et pakk av helvetes hundun, bokstavlig seg, av Satans profeten, bokstavlig seg. Altså, vi sitter ikke og bannast, vi kallar det her som tar La meg fortelle deg. Jeg bor i Hetlandet fra 41 til 45. Fra mars i 41 til sust i mai i 45. Og så var jeg atter her i halvt år i 96. Og jeg gikk til Lerwick High School. Og her var det 2 lærere som hadde en løgna medfyr. Det var helt løgner. Og tar spalte så helt rævliga milder og fitter og smigra oss inn alla stedene og var ikke bare vanlige. Nei. Og så frattar man til at tar byggva saman. Altså byggva saman, altså kvett. Ja, tar bo saman som tjun, altså, torst. Spalt og at tar væru til. Som om at hepper til. Og så byrjar man å sutja til at tar smigra seg inn og var så hadde alltid en skære av ungen dronjen visser rundt om seg. Og bjau av dem heim til søyn. Jeg minnes det enn, jeg har en særlig syklo, en Apache-syklo. Vi lengon setri og så høver rauri. Jeg alltid sykla alltid rundt alle stedene. Min sykla var den eneste Apache-syklan i Hetlandet. Så sykla jeg etter Commercial Street og sykla jeg for å bo i Svanien her som bare lærerne bo. Og her får du 5 dronger inn her. Grulig sånn her, du får inn, grulig febrilsker, benkner eller sånn her. Og hva hendte vi som drongene som tar tog under sitt vannjabrøy, lukka som avverskav.
Det samma som hände ta i Grekland i avvarska av unga dronger. Tar blev atler ding-dong. Tar blev atler djevelrenter. Det var ikke tog jeg tror at det var det. Jeg sa at dronjen at først da jeg kom, tar var i ordan. Men tar kom undran av avvarskan her, og tar hese bare mennene. Hese bare reivarerne. At avvarska unge dronjen her, da blev det alle lagner. Jeg sier ikke til at tar gjør nekka vittor, men tar avvarska av tar. Tar her tog og tar sinne. Om nekka morgen til hendet, det vet jeg ikke. Men jeg sier der til å fortelle der til som er faktum, at hatt er et avlopp først og fremst av sinne tja øynen unge mennesker. Tess hoksan, tess medvid, verer avspåra, og så tar jeg tøyt medvid og tøyn hoksan til sjálvan verer avspåra. Du heldur det vera nekka som slett ikke erst. Det er ikke som øydra vera homoseksueller. Det er ikke gen, det er ikke moner her av tøyne kromosomon. Det er bare i tøyne kjenslun og tøyne sinne. Det er altså en tankabygninger. Det er nekka som du heldur. Stort sagt til en liggen. Og det var den liggenen, altså, fullkomligane, altså, vi er bare trusht, alla tøyina. Så Satan arbeid stivust. Han arbeid stivust, og han har alltid onkra likla personer som han brukar. Onkran som alt skulle hitja opp til, og for at mørken skulle flyta, for at ta røttu, naturlig og fordomane fyrjesen her skulle viskast bostur. Så vant det å ha fordomar i møte tog som ruskande forkjærst, og som Guds år kallar synd og anstigt, og et marsk som tar i tjauer folk færre i om til marsk djeva seg ut i det og gautekka det. Ta færre det for boi et marsk, 8 av 3 og jeg vil ha oppgivna av gode. Les Romarabrev i 8, 24 og 26 og 28. Det stender god gav der opp 24, god gav der opp 26 og god gav der opp 28. Hver vi i fargen? Vi i middelen fyrst og for ta det så trusht at det langkur, ta så kringvarp vi har brukt sånne agenter, som aller helst atler og frumørere. Det trykk vi. Og hvordan det blivet det? Ja, men det tar fyrst Oddfellow, Templare, Lions og alt sånt, men så det bare sånn frontorganisasjoner tja frumøreren, for å fenga sånne AHA-samar unga menn, og så ble det bjøveier. Kjem tur vi til Danmark der. Og så landa der i København, og så færre der inn i den store låsjebygningen i København. Point vi så inn av Amalienborg. Danska kongafamilien i Pjøjasen Øysene. Og så godt som alle dansker tingmenn. Skulle ikke undra meg om tar føresko tingmennir som har ombåa färger av denne tingje, hvert han øynaste øyne vil frumører. Det er ikke undra meg. Som jeg forstand så det frumører øyne i gøtto. Legg så 8 og 8 sammen. Og frumører damer vel at eta seg inn i kyrkjene, inn i møgnøtene, for å vinne, hava en fot her. Her har jeg det ikke hjemme. Du tjener ikke tøyen mørstaren.
Du kan ikke tjene bæg Gudi og Lucifer, og eldre Gudi og Mammon. For jeg tror vi at Hetland, så minnes tar drøngene her. Man sa der så at han var hva det for gengande. Gangelei, brøtt og medferden. Og til du sagt av anlitnen. Anlitsbreie brøytest. Det er ikke til at han har funnet sin innere identitet. Nå, jeg tar det vittløyter. Forfølter. Tar det forfølter. Det er ikke uten grunn at man bare for 20 år siden tar seg om en kinsvittling. Menn som halder seg være koner og som oppfører seg som koner og bjør øre mannen anus, tar og vilster, tar kinsvittlingar. Tar halder seg være nekka som tar ikke eller ikke ukvettigt sier og så og røyna forklare og røyna og at trunka det kun sier man. Altså, flertallet har ikke rett for tog. Det er. Det er en dronker som heldur seg være jente og oppfører seg som jente. Ja, så er han ding-dong. Han er ding-dong i arvide. Så er han er ørskjøvnauer. Han er tro han er liken om seg selv. Det som han tror er ikke sannhet. Og det som jeg har mest anstikt for det er til at dette skal genga fram og etas inn i alt samfunnet og hvordan folk legger seg bare fløt for det. Også eldre folk, de har anka moralska eller andalige kompas sjálve. De flyter seg vid tøyarandanen og hittar bare, ok, selv om det er kanskje 3-4 år gammel. Det er største anstikter og største satans idioter som finnast. Satans idioter. Særlig hvis det kallar det tryggvand, det er rett. Altså en menneske som kallar seg tryggvand og som hever fragt og stolar, det tar han med to som Sodom og syndina. Hva er det til? Ja, det er synden som tjekk fyrir i Sodomo. Hva er det til? 2 og 2 saman av sama kine. Ja, det er ikke bare at være homoseksualer. Nå, jeg tror ikke ikke at være homoseksualer. Det er en liken. Det som det er og kjensk borst. Vittløyt. Perverstar. De er jo bare perverstar. Så brukar man sannløgs år om et her, så vil dette trust. Hva vil trust? Anden. Så du må forstande hva en ande er. En ande eter seg inn vid åren. Han eter seg inn vid å si der ting. Og så kommer det inn her, eter seg inn, og du vendig å huksa sånn, og så gauteker du det. Vi omkrar liken. Og det skal nok komme i navnen av kærløyga, og tålseme og ødlentøy, men det er falskt. Det er falskt. Det er i botten grunn av en satanisk liggen til jeg til det. Og man ser det også som folk som sier seg være homoseksuelle. Jeg så ikke Sodom og andan Adam. Og man hører det også, og man plutselig ikke så ikke det. Bare høyre, og hatt han sodomitter. Men også så ikke myndene, og høyre ønske, hatt han sodomitter. Jeg så ikke det, altså, på en av veien. Det er en ande. Han sast i eionen, han sast i anlidsbranen. Du hikker etter eionen og munnen samtidig, eller midt i middelen.
så sarst du hver andi er ui en menneske. Så at han ikke ante, og det damer devilrenta ivervald, jeg sier devilrentu ivervaldene, de må få det rett. Damer hese devilrenta ivervaldene, ikke vel å høyre. Du tar som vi sier, allerhelst negra noen frimurere, og tar listra ordrar ur utnår ranon og ES, og tar få bo fra øren, større London, og ja, vi hvordan er det fargen, det ser råherrande ferdig til fonder, så er det spurt, hvordan er stående fargen? Det har du en kringvarsfall til å si, at hvis vi ikke nå flytter oss, så kan det, så vil vi ikke vel satt, altså. Hvis vi ikke nå får flytta mørk. Så er det at det øyneste at jeg også om, til å flytta mørk. Liggen. Hadde kaldt svarsliggen. Og da jeg tog som en andlig kompass, så er det Bibelen. Fyra Korint 6:9. Vita det ikke, at hinn euratvisu skulle ikke arva kongadømme Guds. Vær ikke vittløyter, hverske siløysingar, etla avgoda durskarar, etla hårddomsfremjarar, etla kvinnolatir, effeminate. Det som at året merker rundt til en maver som gjør seg bleitan. Gjør seg bleitan. Så at det spretter alt fra en lign, som du har trust, som du har tro og tidsi inn, og ut innasta. Og hadde en anstegt, hadde som en kreft som brøyer seg. Hvordan brøyer seg? Vi tar at lignen vil brøyte ut, hver vil brøyte ut, og i det vil brøyte ut alle stedene. Du kan ikke etter X-faktor, utan til at her er en faktorer, og en tøyande faktorer ut i høyla. Du kan ikke etter en danskare sending vi et eller annet 6 pøron som skulle gjøre stand til et eller annet såret. Utan til så kommer onker her som la i sendingsene, så kommer pørene fram, og du hykker. Altså, det gretter ikke at 8 av sin 6 pøren er 2 av samme kine. Det måtte være. Det er ideologien som skal trustas inn i hvert mannsbad, nå i enda tøyne. Ja, det er nå ikke trustas nok inn i meg. Jeg er ferdig til himmels, etla ferdig i grøvene og boi etter opprøstene. Vi Guds åre mer i hjertet. Jeg vet nemlig sannløygan, og han visste om at hun oppetun. Hikk atter etter, for å løyta i gamle mynden fra 1800-talen og tåst her, hikk atter, altså kvett, menn hadde sånne kone. Du finner omgasten, her var det 2 menn som bor sammen. Nei. Kvoi? Du, det bor ikke her. Det var kattlet han anstigt til og så var det helt ute. Fra hoanen, og tog østen fra hjertanen, og tog østen fra kroppen. Ja, det kommer ikke innanfra. At det er ikke uten genen. At det kan være en ljød satanisk frøsting, lukka som mennesker kunne være frøstet til å gjøre alt mulig bort aktut. Men at det er satanist. Og han sier om hvordan det kommer inn, hvordan frøstingen er her, så er det en satanisk frøsting. Som øyn og kvør, tar han djevel seg ut uta, og gjør noe vi at det her, da føler han i sånne kroppe en avhona, noe kallt,
og ringa samvisko, nekka sjukt, hva hender ta? Ta du byrjar gjera disse tingene her, ta teker en ytler ande bostad ut der. At da man tar en ytler høyre med at det er sannhøyt! Det er sannhøyt, ja. Og en ytler ande. Og det skal folk tvingas til å gautaka. Gautaka det så er de blind og bort, og har anka andliga kompass, og de vil løyd ut av brøya ved, de vil vittløyd. Fylg ikke sånn her. At det enda tøyer vittløydjen. Jesus sier til at det er en menneske som skulle komme atter, skulle være eins og det er Sodom og Gomorra, og eins og det er Noah. Så det var samme spittlan og samme støvan som var her, som er råande, og i døven er en menneske som kommer atter. Her er vi nå. Vi lever og i sørste tøy. Og i sørste tøy. Gjør dere klar, og være klar, de som kallar dere tryggvande. Vær klar, og Jesu navn. Amen.